er en mørk og stormfull natt. Bankrøverne lusket rundt hjørnet og ventet på at banksjefen og de andre folka som jobbet der skulle dra hjem. Så snart de var dratt, slo ranerne til! De gikk ned i kjelleren hvor det store bankvelvet var, fullt av penger og gull. De brukte en spesiell metallskjærer og kom inn i velvet og fylte baggene med bytte. Den er ikke helt ferdig. Min er heller ikke ferdig, men hør på det jeg har til nå. Redningsskøyten Båthus fraktet en hel haug med fyrverkeri over sjøen. Men når den kom fram til brygga, kastet noen en tint fyrstikk opp på fyrverkeriet. Og alt sammen tok fyr. Rakettene fløy over byen og satte fyr på mange bygninger. Og så... Hva med å vente med leksene en liten stund? Jeg har en liten jobb til dere. Pappa og jeg planlegger et selskap, så folk får høre om de nye kakene våre. Kanskje dere kan putte disse invitasjonene i konvolutter og ta med så Kimmy får levert dem? Det kan vi! Elfie! Unnskyld, apa, men det kvapp sånn av sirena. Virker den ordentlig? Ikke helt. Høres ikke helt bra ut, gjør den? Nei, han gjør ikke da. Jeg antar at jeg får dra tilbake og jobbe litt mer med den. Men jeg har i hvert fall litt fred og ro til å gjøre det. Bobby og Tonje har dratt av gårde på et viktig møte. Ja, så du har ansvaret? Ja. Ja! Det har de faktisk! Det jeg trenger nå er noen saker å løse. Og så, ho-ho, jeg aner en forfremmelse på gang. Et selskap, hva? Og så utrolig artig. Jeg liker all slags selskap. Og det er for helt nye kakesorter. Nydelig. Jeg liker all slags kake. Sitronkake, sjokolade og ostekake. Jeg elsker et stykke ostekake. Jeg elsker det. Og du er litt av en skravlekopp, Morten. Jeg kan jo ikke stå her hele dagen og høre på deg. Jeg må levere disse invitasjonene. Jeg kan jo ikke henge her, ikke sant? Ha det! Snakkes! Ha det. Hun bare skravler i vei. Det er vel best vi fortsetter med leksene. Vent litt. Hvor er de blitt da? Mor, har du lagt vekk leksene våre? Nei. Da får vi vel bare starte på nytt da. Ja, ja. Vi vet hvertfall hva vi skal gjøre. Elfie, Tom, jeg har fått et anonymt brev. Det står at noen har tenkt å starte en brann, vel mange branner, i Vennebyen ved hjelp av fyrverkeri. Hva? Det er best du tar det med til Bobby. Se hva han får ut av det. Bobby er vekke. Og Tonje. Apa sa ansvaret på politistasjonen i dag. Det var det vi trengte i en sånn krisesituasjon. Ser ut som et tips om et bankran. Kom igjen, Spark! Vi må ut og fange røvere! Apa! Du, vi har et lite problem. Noen har sendt oss dette brevet. Har du fått et også? Kanskje de skal starte branner for å trekke oppmerksomheten vekk fra bankranet? Bankran? Hva for et bankran? Ha! Det er nå, apa! Ta røverne! Kanskje jeg får en medalje? Kom!
Kom igjen, Spark! Vi har en jobb å gjøre! Fyrverkeri? Ja, det er noen som vil starte en brand ved bruk av fyrverkeri. Og de har tenkt å ta det ombord i deg. Åh, hjelp! Ingen fare, jeg tror vi kan ta dem. Og hvis du ser noe mistenkelig, ta kontakt! Dere er noe rare. Her er leksene deres. Oi, det er ikke det. Det er to invitasjoner. Åh? Det betyr at noen ikke blir invitert. Åh, jeg tror det kan bety noe annet også. Vi må ha lagt leksene i konvoluttene. Og noen har fått dem i stedet for invitasjonen. Vel, dere bør finne ut hvem som har fått historiene og forklare hva som har skjedd. Vel, jeg kan ikke si jeg gleder meg til flere sånne møter. Ja, det var ganske kjedelig. Oi! Hva er det med Tom og Barney? Vi får stoppe og spørre dem. Er det noe galt? Vi har mottatt disse anonyme brevene. Hva i all verden? Greit. Jeg drar bort til banken. Tonje, du drar bort til havna og passer på at ingen tar med mistenkelige pakker og bor i båthus. Ok. Nå, med en gang ranerne kommer, er vi klare til å slå til. Og medaljen er så god som min. Jaså. Det var en misforståelse. Jeg tror vi la leksene våre i konvoluttene i stedet for invitasjonene. Vel, jeg tror vi får gi Apa og Bobby beskjed. Ja, og Tonje. Og dere to bør være litt mer forsiktige neste gang. Ja, Barney. Unnskyld, Barney. Nå gjelder det, Spark! Gjør deg klar! Tok deg! Din! Hold deg unna, din pøbel! Din! Dette slipper du ikke unna med! Hæ? Bobby? Unnskyld, Bobby. Trodde du var en raner? Jeg? En raner? Særlig. Men, Apa, fikk du medalje? Nei, ingen medalje. Men du, det er noen her som hadde fortjent en medalje. Åh, hvem da? Moren deres! For disse kakene, de er lekkere! Æsj!